Norges bestemannspris gikk i forrige hjemmekamp til spiller nummer 9, Niklas Castro. Kampen mot rasisme og diskriminering må stå høyt på agendaen i fotball. Våre bane, våre tribune og vår idrett skal være trygge arena med mangfold og lidenskap. Vi fortsetter å stå opp for våre verdier, være med oss og si stopp rasisme.